I dag det partilederdebatt her I Arendal, og valgkampen I gang. Attac har en rekke krav til politikerne, og vi har bedt de svare på det. I dag så åpner vi første luke I vårt valgbarometer, gå inn på nett og se. Vi vil ha svar om handelspolitikk. Handelsavtaler bestemmer jo mye om vår hverdag og viktige politiske spørsmål, og vi vil ha mer åpenhet om handelsavtaler Norge med I. Senterpartiet, SV, Miljøpartiet, De Grønne og Rødt alle enige I vårt standpunkt. De vil ha mer åpenhet om handelsavtaler. Venstre også enige med oss nå, selv om de stemte mot åpenhet om TISA-avtalen I Stortinget for en tid tilbake. KrF også mer enige med oss og har litt uklart svar, men fortsatt bra jobba. Arbeiderpartiet også litt uklare, men ønsker mer åpenhet. Ikke overraskende så FRP og Høyre imot åpenhet om handelsavtaler, og det gjør jo debatten om handelsavtaler vanskeligere. Så gå inn på nett og sjekk, og følg med I dagene som kommer for flere attackstandpunkt.